Oops, sorry. Bra, spennende, emosjonell berg-og-dalbane. Jeg har vært i Berlin, og så nå i Oslo, så skal jeg til New York på lørdag. Nei. Fordi at vi flyr både Norwegian og SAS. Så da blir det liksom der begge deler. Men det hadde vært litt stas da. Tror det hadde vært liksom toppen av karriere hvis jeg hadde fått gullkort på SAS. Nei, hva er det beste man kan få? Er ikke det diamant? Altså for å si det sånn, jeg har jo egentlig hatt det ganske greit i en uke her, mens Helga som sitter rett ved siden av her, har styret som et helvete med visum hele uka. Så forhåpentligvis skal vi til New York på lørdag for å spille konsert. Det hadde vært verre om jeg kom fra et annet land da. Ja, nei, fuck det der. Jeg har ingen kjendiser på kontaktlista mi. Nei. Men jeg møtte Rita Ora på i dokø. Katten vår, Sala Palmer Solbakker, Beris Johansen, kattunge, som nå er død, var gift med katten til, skal vi se nå da, det var Riise Johansen-familien, og det er jo Riise til Jon Arne Riise, så jeg tror det var søskenbarn eller tre, men altså i hvert fall, katten vår var i slekt med Jon Arne Riise. Ganske fett. Jeg var i en skrivesession som var litt vanskelig. Det er jo følelsen av å bare være veldig lite velkommen i et rom. Og kanskje det har vært de andre som er der, kanskje synes det har vært greit nok hvis du gjør det bare stukket, kanskje, bare fordi det liksom... Ja, det er bare jævlig dårlig stemning. Jeg var veldig streng på godteri. Det har ført at jeg er veldig glad i godteri, så det er kanskje en feil. Jeg tror jeg skal være litt chillere på det hvis jeg noen gang får katta... Ja, herregud, jeg sa katta før jeg sa barn! Det ble jeg faktisk spurt om her om dagen. Og jeg tror livsmottoet mitt er å bruke ullsokker. For hvis ikke blir man forkjølet. Nei. Fordi at jeg har på meg strømpebukse. Men jeg har ullsokker i bagen min. Er det sånn at det skal vises frem? Tok jeg ikke med meg? Jo da. Dette her er Devol ullsokker. Skal vi se. La der. Jeg blir for mye tynn for at jeg har sånn bestefars lommebok. Snickers. Nei, det er jo reklame. Sorry. Og ikke av venner. Tror jeg. Nå ble jeg litt seriøst her, men jeg tror faktisk det. Nei, jeg tror ikke det så... Nei. Nei, jeg tror ikke det, ass. Nei, ingen planer om det. Jeg tror på at man kan være greie. Ja. Fakkerten, jeg er ikke sikker. Det var ikke jeg som kjøpte den. Jeg skal si fra, jeg skal sende deg en melding. Ja! Yeah.